Så det er altfor mange hyllester til 80-tallet. Det er på tide å rette blikket mot oss som vokste opp på 90-tallet. Vi er en gjeng som ikke stoler på noen, men tror på alt. Hvis du er en del av generasjon Facebook, så installerer du kanskje trådløst internett på hytta. Googler du antageligvis ditt eget navn ukentlig, selv om det ikke er noen grunn som helst til at du kan se noe som helst som er på internett. 3000 fans på MySpace, men bare 8 betalende på konsertene dine. Du klærer deg som Amy Winehouse, selv om du er gutt. Hvorfor er vi en gjeng av bloggere, kjendisstylister og glamourmodeller? Jeg må si at generasjonen Facebook er en uendelig vakker bok. Altså, det er den beste jeg har lest, og det sier jeg ikke bare fordi jeg vil smiske. Dette sier jeg fordi jeg får uendelig godt betalt for det.